Vi behandler nå avvikling av fritt behandlingsvalg. I denne saken har komiteen svært ulike syn. Det kommer også tydelig frem i vår innstilling. Til tross for sterke politiske motsetninger vil jeg si at komiteen har jobbet godt, ryddig og respektfullt. Og det vil jeg takke komiteen for. Jeg vet at ulike partier tydelig vil vektlegge sine standpunkter, og jeg går derfor nå til å snakke om Høyres syn. Fra 2001 til 2005 gjennomførte sentrum-Høyre-regjeringen en reform på rusfeltet. President, jeg trodde vi hadde 5 minutters taletid. Det står 3 minutter i mine papirer i hvert fall. Ja, det var en liten... Nå har vi banket det også. Ja, jeg skjønner det. Fra 2001 til 2005 gjennomførte sentrum-Høyre-regjeringen en reform på rusfeltet. Ansvaret for behandlingsinstitusjonene ble flyttet fra fylkeskommunene til de regionale helseforetakene. Da vi kom inn igjen i regjering i 2013, etter å ha gitt ruspasienter pasientrettigheter, så fant vi for mange hull. Hull i behandlingen, for lite valgfrihet for pasientene, viktige behandlingsinstitusjoner var nedlagt, og ventetiden for behandling var alt for lang, og for få ble rusfrie. For Høyre var det viktig å sikre større valgfrihet. Vi bidro til at ruspasienter ventet kortere da vi kom i regjering. Fram til pandemien halverte vi ventetiden for rusavhengige. Det gjorde vi ved å styrke sykehusenes økonomi, men vi gjorde det også ved å innføre fritt behandlingsvalg og ved å stille krav om at sykehusene skulle prioritere rus og psykisk helse. Å innføre fritt behandlingsvalg skapte en enorm endring for pasientene. Nå kunne de velge behandling uten å måtte betale selv på Vangseter og på veldig mange av de andre behandlingsstedene som det offentlige ikke hadde inngått avtaler med, men som pasientene ønsket å få behandling ved. Jeg har møtt mange av de pasientene som nå risikerer, på de behandlingsstedene som nå risikerer å bli nedlagt. På Holmen gård i Gjerstad møtte jeg Jakob, som ikke kom ut av rusavhengigheten sin ved å gå på DPS i Oslo, men som trengte døgnbehandling på Gjerstad. På Vangseter møtte jeg mammaen som kommer tilbake igjen til en sønn som opplever å ha en trygg mamma etter mange år med rusavhengighet. Avviklingen av fritt behandlingsvalg vil svekke viktig mangfold av behandlingssteder, og det er lite spor av vilje i det offentlige til å foreta anbudsrunder som sikrer både kapasitet og mangfold for pasientene. I dag kunne Stortinget sikret en bedre overgang, slik at vi var sikre på at kapasitet ble bygget opp for å ivareta pasientene. Det er fortsatt tid til å tenke seg om i dag og støtte de forslag som ligger på dette. Takk, president. Og representanten tar opp sine forslag. Bra, dermed er forslaget tatt opp. Da åpner vi opp for replikkordskifte, og første replikk stilles av representanten Cecilie Myrseth. Myrseth, vær så god. President, i siste tiden så har representantene fra Høyre skapt stort bilde av usikkerhet for hva som vil skje med kapasiteten i helsevesenet med avviklingen av denne ordningen. Samtidig så har helselederne i helseregionene vært veldig tydelige i sine svar på disse spørsmålene fra opposisjonen i denne salen, at det er ingenting å bekymre seg for. Man er klar til å ta imot de pasientene. Man er også klar til å ta imot de pengene som nå følger med inn i vår felles helsetjeneste. Og man styrker også kapasiteten i de anbudene man allerede har ute. Så her er man klar. Det som jeg lurer på, president, hva er det som gjør at representanten Tone Trøen heller velger å stole på private aktører som åpenbart har egeninteresser i denne saken, i stedet for på de helselederne som er satt til å styre vår felles helsetjeneste? Trøen? President, jeg har møtt veldig mange mennesker som er oppriktig lei seg over å høre landets fremste helsepolitikere i Arbeiderpartiet kalle deres valg og kamp for å komme tilbake til hverdagen som et økonomisk tap for sykehusene i Norge. Det treffer dem skikkelig. Gjennom fritt behandlingsvalg så har de fått behandling i det offentlige for det offentliges regning gjennom fritt behandlingsvalg. Vi mener at det bare skulle mangle om man stiller opp. Vi er bekymret for kapasiteten. Det er ingenting som tilsier
at det offentlige har inngått avtaler på den kapasiteten som i dag leveres i fritt behandlingsvalg, verken innenfor rus og psykisk helse eller innen somatikk. Bare innenfor somatikk i dette området av landet så det vel inngått avtaler nå for omtrent 1/4 av de utredninger som foretas i dag gjennom fritt behandlingsvalg. Det betyr noe for de menneskene som venter på behandling og som venter på utredning. Jeg tenker at det kan være klokt om representanten lytter til de tilbakemeldingene man får, i stedet for å bare lytte på deler av det man ønsker å ta ut av informasjon. Fordi det faktisk sånn at man øker kapasiteten, det inngått nye avtaler, det sånn at de aktørene som allerede har avtaler med helseforetakene, nå får utvidet sine ordninger, pluss at det kommer til å være flere aktører som vil komme inn i ordningen. Og så det ingen som jeg vet om som snakker om at pasienter ikke skal få et godt tilbud. Det ønsker vi alle sammen. Vi ønsker at det skal skje på litt forskjellige måter. Men en annen ting som også har kommet frem jo, som det også ble advart mot i 2015, det jo mangel på å føre tilsyn og kontroll, som viktig for forsvarlighet og kvalitet i tjenesten. Statens helsetilsyn advarte i 2015, og har også sagt i 2022 at det har vært krevende. Hvordan kan man akseptere at man innfører en ordning som gir så dårlig kontroll og kvalitet med de tjenestene man tilbyr? Fritt behandlingsvalg en del av det offentlige helsetilbudet. Det under offentlig styring og under offentlig kontroll. Det offentlige beslutter hvilke pasienter som har rett til helsehjelp. Jeg tar veldig gjerne en debatt om hvordan vi kan og skal stille krav for å sikre god pasientbehandling både i det private og i det offentlige. Det det offentlige som legger rammene for hvilke kvalitetskrav private aktører skal oppfylle, og sånn det også med godkjenningsordningen fritt behandlingsvalg. Det en godkjenningsordning som gjør at man må oppfylle kvalitetskrav som satt av det offentlige, og som også da godkjennes. Vi har rigget oss med myndigheter som godkjenner og som fører tilsyn og kontroll i vår helsetjeneste. Så det viktig at alle tilsynssaker blir tatt på største alvor, og det ikke uvanlig verken at offentlige eller private aktører får tilsyn, og det skal vi være glad for. Det viktig for å kontrollere pasientsikkerheten. Neste replikk stilles av representanten Hans Inge Myrvold. Myrvold, vær så god. Takk, gode president. I alle andre saker her på huset så legger Høyre seg på en linje om at forutsigelig ramme avgjørende i møte mellom det offentlige og private. Og i denne saken, men i denne saken så står faktisk representanten Trøen og Høyre fremst på barrikaden i at en fri og uavhengig marknadsorganisme avgjørende både for aktører, pasienter og en samlet helsetjeneste. Hvorfor arbeider ikke Trøen for å sikre forutsiglige betingelser mellom de private ideelle aktørene og helseforetakene? Ser ikke representanten motstriden mellom en fri godkjenningsordning og forutsiglige avtaler? Hvorfor hopper Høyre bukk over og ikke realitetsorienterer seg om den uforløste kapasiteten i helsefellesskapet i dag, som teller i snitt 200 døgnplasser? Dette alt annet enn forsvarlig og bærekraftig, president. Til det siste først. Dersom det uforløst kapasitet allerede i dag, hvorfor det da så mange pasienter som venter på behandling? Jeg mener jo at regjeringspartiene burde vært opptatt av det. Hvorfor det eventuelt sånn at det mange pasienter som heller står i kø for å vente på behandling andre steder da enn der hvor det ledig kapasitet, hvis det slik representanten Myrvold sier. Og så har det offentlige full kontroll. Jeg skulle ønske at regjeringspartiene og Myrvold hadde lest godkjenningsordningen. Det fullt mulig for det offentlige å kontrollere også fritt behandlingsvalg og behandling gjennom fritt behandlingsvalg dersom det går utover helsetilbudet hos det offentlige, eller det går utover at man mangler helsepersonell. Så fritt behandlingsvalg ikke en liberal godkjenningsordning eller en slags markedsmekanisme. Det valgfrihet for pasienter og har skapt et mangfold av behandling. Siste replikk går til representanten Marianne Hussein. Hussein, vær så god.
Mennesker med psykisk uhelse og rusutfordringer noen av de mest utsatte i vårt samfunn, og de trenger også å møte helsepersonell og hjelpetilbud som ivaretar deres interesser. Med fritt behandlingsvalg så har vi sett utallige historier fra Recovery Center. Vi har sett rapporter fra statsforvalterne og Helsetilsynet som sier noe om manglende forsvarlighet, brudd på lover. Og som meg så representanten Trøen helsepersonell, og vi setter jo stor pris på kunnskap. Og med den kunnskapen vi har på hvor viktige tjenester disse tjenestene har vært, og hvor store mangler har vært, har representanten reflektert over hvor stor kvalitet denne reformen har vært for pasientsikkerheten til disse menneskene? Jeg tror alle politikere bør være forsiktige med å si at kvaliteten hos fritt behandlingsvalgaktører dårlig. Vi har rigget oss med tilsyns- og kontrollmyndigheter. Det deres oppgave. Det skjer dessverre også feil i det offentlige. Jeg opptatt av at både offentlige og private skal være under sterk kontroll, ha strengt tilsyn, og det ønsker jeg gjerne å bidra til å diskutere i denne salen og i saker, hvordan vi kan sikre pasientsikkerheten og kvaliteten bedre. Men det ingenting ved godkjenningsordningen fritt behandlingsvalg som tilsier at det noe lavere krav til kvalitet. Snarere tvert imot. Det strenge kvalitetskrav i godkjenningsordningen for å kunne levere tjenester, både til hva slags bemanning du har, og til de oppgavene som skal løses.